Tore Skjørtvedt. Og jeg heter Berit Skjørtvedt, og det her er Spangremina unna Mørtvedt, Jerkel og Tulmi. Vi har hatt det bare en liten uke, så vi kjenner ikke det, men vi fikk lyst til å være med på det hele. Så hun er egentlig ikke håndtert i hele tatt, men hun har oppført seg veldig fint i dag. Og særlig har vi ikke hatt på, men det regner med å bli i løpet av uka. Så målet er det å få bak vognen en par ganger i hvert fall før vi slipper opp å beite. Endre Bolme. Eirin Bolme, og eieren er Petter Bolsrud. Hesten heter Vicky, og jeg heter Velia Leilok og Sigar Bar. Hun har vært termkjørt ganske mange ganger, og hun er spentfeire noen tre-fire ganger, kanskje. Og ganske grei å holde med. Det har gått greit med kjøringen. Ja, du vil ha noe. Laser ned to ganger. Laser ned litt, ja, men det er gått over. Ja. Ja. Men sånn på, få på bil i dag og ned her, det er langt å kjøre også, er ikke det? Nei, tre kvarter. Tre kvarter, ja, det gikk greit. Ja, stod rolig og gikk rett på hengen. Ja. Så da skal dere ta med hjemme til å kjøre noen ganger til og slippe på havn? Jep. Ja. Og så kommer dere igjen til høsten. Ja. Da ønsker dere lykke til. Ja. Takk. Harald Kåle, her er Borgspik. Jeg har ikke fått noen navn enda, men jeg heter Borgspik og Borgheim Grazie, opprettet av bror Helgestad, eid av meg. Kommer ganske godt i gang. Jeg er temt, og, eller jeg er tømkjørt bra og oppfører seg bra. Og jeg har egentlig lagt til at jeg skal sette den for vognen 3-4 ganger før jeg slipper den på beit i Sandtons. Er det noen spesielle utfordringer med hesten, eller? Nei, ikke mer her. Vi har vært kranglet litt med bakføten i dag, men ellers så har vi det greit. Så er det en grei å prøve å sette for meg en gang. Da kan dere bare gå opp sånn mot bilen der, og så går vi rundt der ute her. Det er Ole Øyen, kommer fra Sunedal, og hesten er et Voyespik og Takker Hjelmøy. Og du nummer to? Du... Jeg er Einhild Johannesen, jobber litt bort i salen, eller hjelper deg med Ole, da. Med samboer til Ole. Mm. Og hesten oppfatter deg den? Det er jo bra stamme på hesten, men mora husker jeg godt fra banen, da. Hvordan er den, ligger den her i Anne i Leipa? Hvor mye har du fått jobbe med? Det vises jo litt på filmen nå, da, men det skjer jo at du har jobbet litt for lite med den, så vi får jo forsere litt i gang. Du har hatt litt lang reise i dag, men hvordan har det gått? Ja, det har gått godt. Ja. Det er rolig. Gikk fint på. Ja. Og planene fremover nå? Nei, det er noe å trene her da.
Ja, så man tenker på frem til det beite, skal det spenne tid å kjøre noen ganger? Jeg tenkte jeg skulle, ja, skal kjøre noen ganger, så tenkte jeg å slippe opp på beite i sommer. Ja, for å gå sammen med andre på beite? Ja. Ja, da får vi ønske lykke til, og så ser vi oss til hesten igjen. Takk skal du ha. Else. Harald Kåle med Løvås Else, etter Voiespik og Løvås Tussi. Mor og far min som oppdrettere, Amund og Jorid Kåle. Så har vi treneren her, kan du presentere deg? Jeg heter Else Klungevik da. Og du har jobbet mye med hesten? Jeg har jobbet, holdt på med den nesten siden jeg kom til, og vært med og timeshirt en 4-5 gang. Og hvordan er det en grei hest? Det er veldig grei. Jeg kan jo timeshare jo jeg også. Og det er jo ikke så mange som... Har du drivet mye med hest du, eller? Ja, ikke så mye, men jeg har holdt på litt på bak med å gå opp i en 2-3 sommer opp i Leveåsen. Hva er målet med hesten her nå fremover? Skal dere kjøre noen kjørespennetid å kjøre, tenkte dere, eller? Jeg tenkte å sette for noe før vi slipper opp opp beit til Santan så her. Ta med henne på banen og ha satt opp for å få vogn i 3-4 ganger. Ja, da får du ønske lykke til. Ja. Er det mer av de, Amund? Ja, takk til vi kjøper da, sånn. Harald, her er du med den tredje. Kan du si litt om hesten, stammen og litt forskjellig? Her er Voiespik, det her også. Og så er det Løvås, Løvås Samba. Hva heter den? Den heter Løvås Emma. Den her er du oppdrettet på, eller faren? Ja, mor og far min som oppdretter. Ja. Hva kan du si om den hesten her? Nei, jeg skulle vel være helt på litt regn mer med, men når du har litt for mye hest, så blir det salderingspost. Men hesten, du er fornøyd med hesten? Ja, hesten er fornøyd med. Kommer nå bare helt på med også. Har du kjørt, tomkjørt mye og mange mye med, eller? Nei, ikke så mye må her, men jeg har tenkt å gjøre det samme må her som de andre, at jeg skal sotte for henne 3-4 ganger før jeg slapper opp på beit. Ja, da ønsker jeg lykke til. Denne er grei. Er denne grei å gjøre? Ja, jeg har ikke gjort så mye på her, men det er mer enklere. Det er ikke som hele på litt sveng. Det er ikke så tom. Det er bra. Det er bra. Ja, Harald, det var den fjerde hesten det. Du må jo bli litt imponert da. Du sier at du ikke er tomkjørt med den en eller to ganger, men de går jo som prester. Hva er det du får dem til å bli så greie? Mykje juling og lite mat. Det tror jeg vel tydelig på det da, men her er hesten her. Hva er dette for henne? Her er Åsa Rappen. Søstra, det er helsøstra til Åsa Rappen. Han har sprunget inn 100.000, og så har hun tre søsken til som har sprunget inn i år 250.000 eller mer. Jeg har
Nordlirappa og Nordlirappen og Jervsjørappa, som er søsken til denne. Denne har vært til salg. Her er Åsajerven og Tuvrappa som er mora. Denne har vært til salg, var det du sa? Ja, den er til salg. Ja. Ja, hvordan opplever du hesten? Synes du den er grei? Ja, fornuftig. Grei mer. Ikke håndtert så mye, annet, så tar hun det ganske enkelt. Ja, det ser bra ut. Nå fremover skal du prøve å spenne tid også. Ja, her er det samme sett for 3-4 ganger på banen og før jeg slipper henne i sanddans. Ja, da får jeg ønske lykke til. Takk skal du ha. Da står jeg med Inge Melby. Han har vært hovslager her i dag. Gått over alle hester som har vært på samlingen her på Orkdalen. Kan du si litt om hva er inntrykket ditt? Generelt så ser det ganske bra. Et del i drasping av tå og sånn, de flytter ut litt rønn, altså jeg oppfordrer dem egentlig til å kjøpe seg rasp og gå over en gang i måneden selv, kanskje også. I tillegg til å ha hovslagere følge opp litt. Det var litt mangelfullt på noen, altså? Ja, litt mangelfullt på noen. Ja, ja. Men sånn fremover nå mot slipp, eller før de slipper på havn, hva tenker du da? Bør de være en nokså? Bør de være nyverket de slipper, eller? Jeg synes en hovedslag skal gå over dem, i hvert fall å rette dem opp så de får slidende høvelen sine rett. I beitesesongen, hva tenker du da? Nei, da det er noe eventuelt å se over litt så ikke de sprekker opp rundt, men ellers er det jo bare vanlig hovedpleie som er normalt. Ja. Så generelt sett så var hesta fin på beina? Ja da, det var vel noen som gikk på utegangen, og da sliter de ned høvelen sine selv også. Det, nå blir det enda bedre når isen fær nå, så blir det enda bedre. Beinstillingen sånn på seg hesta? Helt ok. Noen var litt parallelt forskyvig og litt X-beint og sånn, men det får du jo på alle sammen. Eller, ja. Det var ikke noe sånn graverende feil? Nei, det var vel et par som var litt sånn. Men, Bob. Ja da, men da i hvert fall utgangspunktet for de fleste er bra, så vi kan glede oss til høsten. Utgangspunktet er bra. Ja, takk for det. Ja Gunnar, nå er vi på Orkdalen i dag da. Vi har jo gledet oss til å komme hit da, her i Trasportens bygge. Hva kan du si om hesta her? Har de stod ut til forventningene? Ja, det må jeg si. Det er fine hester, og noen har jobbet mer med enn andre, og sånn er jo overalt vi kommer. Og det er klart at vi er veldig heldige med vær i dag, så det synes jeg er fint. Og hestene oppfører seg bra. Så dette er som det pleier å være. Det er ikke noe... Hverken den ene eller andre veien. Det er ikke noe sånn spesielt å utsette på dem. Og så er det litt blanding her med de drevne hestefolk og noen nybegynnere, er det ikke det? Jo, det er jo det vi synes er moro. Og så har vi jo med oss noen ungdommer som er med og hjelper oss. Og det er vi jo veldig takknemlige for. Og det er jo forholdsvis mye unge folk her, så det ser vi som positivt. Du har en sekretær med deg som i dag, da. Kan du presentere deg det også? Litt bakgrunnen din med trav? Ja, jeg heter jo Anne Eriksen Kåla, og... Jeg har drevet på med pony siden 2006. Nå har vi solgt unna ponyen, så nå har vi en åring som heter Morten. Hvor langt har du kommet med den? Han står hos søsteren min i Sverige, og han er jo kjørt med og tømkjørt og kommer ganske langt. Så den kommer å bli med til høsten? Jeg håper det. Ja, da får jeg ønske deg lykke til med Morten, og så velkommen igjen til høsten. Takk.